En champ poteau tôt. Andes ensuite. Et Stoffelsberg. Nettopp vært med på en sånn straffekonkurranse, og det gikk ut så særlig bra, så... Det du som skal hjelpe med. Ja. Stabelsrud. Skammelsrud mot Buffon. Den skal ikke, inn, Skammels. Ikke bry deg om å koste over 400 millioner. Du dundrer den ballen I mål til straff, som du alltid bruker å gjøre. Lykke til, Ben Skammelsrud.